Rull ut matten og legg den på et flatt og jevnt underlag som fritt for rusk og rask. Skyv matten mot den nederste kantveggen og juster den I midten. Når bordstørrelsen og plasseringen av matten riktig, skal områdene til venstre, høyre og øverst på matten stemme overens med det som vises. Lagene kan øve uten et offisielt bord eller en bordvegg, men konkurransene vil bli avholdt på et offisielt bord I et turneringsoppsett som vist på bildet. Øv med dette I tankene, og husk å merke av plassen som trengs til hjemmet på hver side av matten. Offisielle instruksjoner for bordbygging og veiledning om hvordan du bruker matten på gulvet finner du på siden med ressurser for sesongen. Husk at de frivillige jobber hardt for å få banene til å bli helt perfekte, men du bør forvente å ta høyde for sjeldne ujevnheter, som ujevnheter under matten eller endringer I lyset. I challenge-settet finner du ark med dual-lock-firkanter som du kan bruke til å feste modellene til matten. Dual-lock en viktig del av oppsettprosessen på banen. Matten og plasseringen av oppdragsmodellene vil variere fra sesong til sesong. Firkantene på matten med en X inni viser hvor du skal bruke dual lock. Nå skal vi demonstrere hvordan du bruker dual lock. Når du trykker ned en modell, må du sørge for å trykke på bunnen I stedet for å trykke fra høyre opp. For å fjerne modellen fra matten, løfter du den fra underlaget for å løsne dual lock. Nå skal vi vise deg hvordan du plasserer og posisjonerer modellene dine I oppstillingsposisjon på banen, noe som bør gjøres I starten av hver kamp. Plasser modellen på matten sammen med alle relevante løse deler. Før og etter hver kamp må du sørge for at modellen I riktig oppsettsposisjon.
Banen nå klar, og du klar til å løse oppdrag på årets robotbane. Husk å lese regelheftet og se etter eventuelle oppdateringer I løpet av sesongen. Du finner en video som beskriver kravene til poengberegning for oppdragene på sesongens ressursside. Lykke til!